Følelsen før runden? Nei, følelsen, det bare at vi får se hvor det går. Det er ikke noe å gjøre. Nei, jeg forstår ikke det. Det er noe til. Nei, vet du. Ja, dette blir bra. Det er lenge siden du har vært på en glatturingsbane. Ja, det er stund siden. Det er noen år siden. Du får vel si ifra hvis jeg kjører feil. Ja, det er sånn. Liksom der... Vært litt kartleser. Ja, det må jo være kartleser. Litt sånn høyre over krøn og skarp fire, og jeg kan jo ingenting om det. Men jeg synes... ja. Nei, det her ser veldig stødig ut. Hverken elg eller biler blir påkjørt til. Nei, jeg gikk det greit. Nei, vet du, så stødig. Nei, det her er... Jeg synes det var godt, seg. Hva du synes om bilen? Bilen er jo en kjempebil her, det var jo... Det, der, det var den deiligste skrensen vi har hatt. Ja, og så skal vi til... Og så skal vi rundkjøring her. Ja, den vi skulle ha. Ja. Ja, det her ser stødig ut. Her, ja. Og så er det bare den simulerte kremerbakken igjen. Godt riv ned bakken her, så er det bare over. Ja, følelsen. Følelsen av at det var en fantastisk bil å kjøre. Lett, ja. Vind, lett kjørt. Ja, den er lett. Og at det var litt, du blir som en unge igjen. Ja, du skal ha deg en runde til. Skal ha meg en runde til. Ja, du blir jo som en unge igjen. Ja, ja, ja. Man får lov til å... Og så får du lov til å kjøre uten å bli tatt. Ja, det er hardt. Du kjørte inn på 1 minutt, 49 sekunder og 1900 deler. Det synes jeg er veldig innenfor. Det synes jeg er veldig innenfor. Har du noe råd til de ungkarene som skal kjøre nå etterpå? Bare at de roer ned, at de ikke begynner å fyke av gårde, så kan det godt gjøre en forskjell overrasket seg bort i svingene der. Det synes jeg er et godt stalltips. Takk skal du ha for innsatsen. Takk skal du ha. Bortekampen presenteres av Harila.